Med en gang. Med en gang. Rett ned der. Rett der. Jeg har sett den før. Men har du sett den sånn her? Hæ? Er du klar? Ja, ja. Erik. Ikke? Ok. Du står med kanskje en erigert penis i fjeset mitt. Jeg er ikke keen på å se penisen din, jeg. Hvis du ikke ser noe, da blir jeg imponert. Nå slutter jeg litt. Hæ? Jeg orker ikke mer av det livet.